I denne filmen skal vi se nærmere på dette med kloning. Og som dere ser her, så betyr kloning det å lage kopier av hele organismer, celler eller arvestoff. Og hvis vi har en samling av kopier med nøyaktig samme arvestoff, så kalles det for en klon. Og dette med kloning det en naturlig del av reproduksjonssyklusen hos mange arter. For eksempel vannloppene, de fødes ved at hønene lager kopier av seg selv gjennom hele sommeren. Og så har vi det at planter de formerer seg ved utløpere, for eksempel jordbær, og knaller, for eksempel poteter. Dette såkalt uskjønnet formering, som gir individer med identisk arvestoff. Vi har noe som kalles for reproduktiv kloning. Og det handler om at man fjerner kjernen i et ubefruktet egg, og så setter vi i stedet en kjern fra en vanlig kroppscelle, fra det individet som skal klones. Og hvis egget utvikler seg som ved en normal befruktning, så vil det dele seg gjentatte ganger, og så vil det danne en blastocyst, som vi har snakket om før, som altså dette stadiet mellom befruktet egg og foster. Og denne blastocysten den kan da bli plassert inn i livmoren til en surrogatmor. Og hvis da embryoet utvikler seg normalt, så vil det bli født en genetisk kopi, en klon, av det individet som cellekjernen opprinnelig tilhørte. Når vi har med såkalt terapeutisk kloning å gjøre, så ser vi her at kjernen i et ubefruktet egg fjernes. Så her fjernes da kjernen. Og så blir det erstattet med en kjerne fra en vanlig kroppscelle. Her. Og hvis alt dette her da går fint, så vil egget etter hvert utvikle seg til en blastocyst, som er vanlig befruktning. Og hvis denne da brukes som skilde for stamceller, så snakker vi om terapeutisk kloning. Og så har vi da til slutt molekylær kloning, som rett og slett handler om at vi produserer så mange identiske kopier av et gen som mulig. Og i den forbindelse så blir en DNA-bit da, som inneholder genet tatt ut av sin naturlige sammenheng og blir plassert inn i en vertsorganisme, for eksempel E. coli-bakterien, som da formerer seg raskt, og sørger for å lage mange kopier av